ser att det här är en domarkarriär. Om vi börjar han nere så får han sån. Så kommer att gå. Någon gång får du kanske kicka dig ner till. Så kommer att gå. Jag tror du finner ut att det är toppen så. Ser du? Dommarmiljöet, det är ett väldigt bra miljö. Det är på något sätt att alla domarna, de är liksom en familj då. För det är ju en jobb där på måte, jobben är ju lik om antingen du dommar i traudition eller synundition eller du dommar i jenta 13 eller gutta 14 för exempel. Att det har handlat om det där att du ska kunna håndhäva regler och vara med och ja, du ska döma fotboll rätt och slett. Så det är det att du kan på måte vara med alla och alla skönar, hvis du har det på måte vanskligt så vet skönar de väldigt gott. Varför du har det vanskligt och så kan du få goda tips och ja. Man är väl på måte väldigt sån lik då eller man har lik problemställning och sånt. Så går vi upp här och tänker på att vi har blicken, ja. Vi har konstellation, vi har kommunikation, ja. Vi prövar att finna varandra tidigt, sånt. Leiter efter varandra tidigt, leiter efter namndesign, ja. Vi brukar säga stoffer, men det hörs ju inte säkert stoffer. Vi kan inte sätta. Att leta efter det så att vi är vant att finna det. Så att finner vi andra när det är enkla ting så är det mycket enklare att finna andra när det är observansvärda ting och sånt. Det kostar inte så mycket att kasta blick bort med för utan avgörelse. Duken måste komma en gång bara när gått över strecket och vi har jävligt god tid. Så det är bara att vara, kasta blick bort och vara och få en liten, nästan en bekräftelse att vi har skönt det samma. Så går vi ut, varmer upp lite grann och kör tillbaka här om 10 minuter. Vet inte hur mycket vi dränger med. För mig personligen så är det olika spelstilar till lagen, olika lag, hur de personer är. Egentligen ganska mycket, hur de tränarna är. Olika situationer som sällan sker. Vi nog tänker mycket, det är det utmanande för mig. Jävligt glatt ute på sidan. Men jag står sidelängs och så satt jag foten ner och den där foten jag ska ta sats med. Ja, om ni ser. Då känner jag att låret rikar av det här. Såg en kaptajt, MH fick ett särskilt typ av mig. Det fan, lite skumligt bara. Jag var lite försiktig. Jag hade blåst ett par extra fisk på det lite långt ute. Det var lite roligt med att gå och gick på det som jävligt stig ut. Man gick bara zack och rätt på återbarnen. 28. Det är en bra kopp.
Hvor er du bare med? Klar på ryggen. Ja, klar på ryggen. Så vi gjorde det bort, riktig, greit. Ja, det var dine? Ja. Ja. Den ene gangen... Bra du med på meg. Det koner jeg... Det bra du med... Koner jeg etter dong... Du vet ikke, etter dong... Dong? Dong. Ja, ja, ja. Dong. Ja. Du vet når han nærmer keeper der, du ser bedre enn sin fart, så får de koner rett etterpå, det holder jeg. Og da har jo han allerede vært i toltene litt på han har mistet på den og så. Så står det inne, så står det i hold og sånn, så ser jeg at gangen ikke er på vei til å bare skalle den etter. Det er derfor jeg får stå og rompe opp siden min. For du reagerer ikke på trekkingen i det hele tatt. Nei, det var bare litt... Nei, det var litt spørsmål som jeg sier lapp i armen. Det er veldig bra til meg på å forsterke det, jeg gjorde bort deg nede. For jeg søker rett på det, og du ser det med en gang blir kontakt med. Det er veldig bra. Nei, han er ikke mye. Greta bruker skulderen, men det betyr ikke han. Ja, han er sikker. Skal du ha en ny drakt da? Ja, jeg vil bestille en ny skulder. Alle er veldig grei. Det er ganske lett å få kontakt med de fleste. Man får veldig mange gode venner og venninner. Og, ja, det er ganske lærerikt å ha så mange rutinerte dommere som kan gi deg tips hvis du sliter. Eller har gjort en dårlig kamp, og du trenger råd for hvordan du skal gjøre det bedre neste gang. Det var jo spennende selvfølgelig, sånn at du merket jo, hele stadion var jo knittret jo til politikk. Sånn at det var egentlig, når du først skulle være der, så var det veldig flott å få på en måte alle ingrediensene, både straffekomp og ekstra omgang, og før det da ble avgjort til slutt, og det ble litt historisk også, i og med at det var Hødt så klart jeg vinner dette. Min følelse når jeg kom ut på den banen var at jeg var utrolig nervøs på lørdagen. Kom ut på den banen, tenkte jeg. I morgen, helvete, tenkte jeg. Jeg kjente det skikkelig, og så var det sånn at jeg, det er lenge siden jeg kjente den følelsen jeg hadde på den. Jeg kom ut på banen, skulle se på banen og de tingene der. Men her var atmosfæren god. Lagene var god kjemi på banen. Og derfor så ble det en måte å, for oss å være på som jeg setter veldig pris på. Jeg er veldig glad for at det kunne bli sånn akkurat i den finalen. For jeg hadde ikke lyst til å gå rundt med pekefingeren i denne kampen. Så jeg koste meg på morgenen der, sånn som stemningen ble. Det skal seg lite til før vi på en måte hadde vært helt snytt på hodet. At det hadde vært rett og slett ubehagelig å være der. Nå var det sånn at det var en fotballpresident og alle kom bort og gratulerer, flott kamper der ute og sånn. Det er jo selvfølgelig kjekt å høre, men alle som har vært dommere lenge nok, de vet at det er utrolig små marginer for at vi kunne vært helt snudd på hodet. Det har ikke betydet at vi var dårligere å dømme, men det har betydet at tilfeldigheten kunne blitt sånn. Så vi var gode, men vi var også heldige, som på en måte ikke fikk noen sånne litt sånne umulige situasjoner. Den kampen der, det kom til å bli min historie på en måte. Altså, klart Herje for eksempel, som har dømt både her og der, og den finale kjennes vi. Mange sånne storkamper, så er det klart at da på en måte, kan du jo tåle at det av og til bytter litt i blod. Men for meg så var det var min kamp. Altså dette var min store kamp. Jeg kommer aldri til å dømme cupfinalen mer, jeg kommer aldri til å dømme Champions League. Sånn at jeg hadde sagt til meg selv, egentlig litt for mye kanskje, men jeg hadde sagt til meg selv at ok, kjære, går det til helvete, så er det det du husker for. Går det bra, så er det det som på en måte sitter litt i bakhodet for. Og sånn tenkte jeg. Og derfor så var det veldig stort når kampen var ferdig, og på en måte alle var fornøyde. Fordi jeg synes det er veldig kjekk, og tjener bra på det. Ja. Det er veldig sosialt, og det er veldig kjekt å være med andre dommere og dømme i tre år.
Fotballdømming har betydd veldig mye for meg. Jeg har dømt fotball siden jeg var 16 år. Og I dag vi 47, så 30 år har vi holdt på med fotballdømming. Det viktigste når jeg ser tilbake faktisk alle mine venner og det miljø jeg har fått lov å være I hele 30 år. Jeg har vært avhengig av mine venner og miljøet rundt meg for å holde på med dette her. Noen ganger går det veldig bra. Da kan vi være alle fornøyde, og så noen dager så går det gjerne ikke så bra, og da har jeg kamerater og venner og et miljø rundt meg som backer meg opp og pusher på meg, og vi kommer tilbake igjen og lærer og blir sterkere til neste kamp. Så det kanskje det viktigste jeg har lært og hatt med meg fra fotballen. Samtidig så får man reist veldig mye. Den her I Hordaland, I Norge og ute I Europa har jeg vært heldig å få reist, sett mye, opplevd mye, og igjen også venner I hele verden. Og så selvfølgelig god fysisk form, vi får trent mye, og ved trening så får man god helse, og god helse betyr trivsel og glede med, ja, der du akkurat nå. Og så selvfølgelig kan man kombinere dette her med å tjene noen lommepenger som har vært god å ha på siden til en ekstra ferie en gang I året. Men igjen som sagt, venner har betydd mest for meg, og de har jeg ennå, og de skal jeg alltid ta vare på, selv om jeg ikke dømmer på fullt ennå.